Nå siger vinteren innover hele landet vårt, og her i Bergen er det mange som allerede har tent lys i buskene utenfor husene sine, og det er så stemningsfullt. Linn Myhr er et relativt nytt navn på TV Visjon Norge. Hun har det meste av året 2020 jobbet som programleder på Live fra Bergen, sammen med Bjarte Ystebø. En rolle hun ikke hadde sett for seg da året startet. Nå har hun et etablert TV-ansikt som mange kjenner til. Men hvem er hun ellers, når hun ikke er på TV? Visjon Norge møtte henne bokstavlig talt hjemme. Ja, nå sitter vi på Bergen undervisningsgård, som er eid av Haraldsplass. Og vi har forskjellige dyr i fjøsen, og vi har gris og sau og kanin og hester og okser. Og altså, moderne gårder i dag er svære industribygg. Nei, dette er en besøksgård. Så vi har vanlige år, ikke nå når det er 2020 og korona, men til vanlig så har vi i overkant av 20 000 mennesker på besøk i løpet av et år. Og så er det jo da min mann som driver dette, han er forpakta her, så jeg er gardskjæring. Ja. Vi havnet her egentlig fordi at min mann var pastor i en menighet, og kjente mer og mer behov for å kunne tilrettelegge for folk som ikke var i arbeid, og gi noe virke til dagen, noe de kunne gå til og jobbe med. Så han begynte på en måte i nabolaget der vi bodde, i tomannsboligen, og kjøpte seg en liten traktor, og så utvidet det seg til et behov for større plass. Mm. Så da endte vi opp her som forpaktere på denne gården. Mm. Dette ligger utrolig idyllisk til. Hvor ligger den? Fortell litt om stedet her også. Ja, dette ligger på Garnes i Arna, og det ligger helt oppe på tuppen på et nes mellom to fjorder. Så det er veldig, veldig fint her. Det er mange som går tur og bruker området, og det er mye båtliv. Og ja. Akkurat nå er vi inne i en kafeteria. Ja, dette er på en måte kanskje hjertet på gården, kan vi kanskje si. Og her har vi en dame som driver her for oss, og hun steiker lapper og baker boller, og her kommer folk fra bygden og reisende fra Bergen for å gå på kafé på en måte landlige omgivelser og se på dyr. Mm. Så ja, her er mye kos. Så er du kunstner også. Mm. Her er det noen trykk på her sånn. Ja. Men du sa det er ikke her du har stått og malt dette. Neida, jeg har mitt eget atelier her på gården. Da må vi ta en tur dit. Ja, vi må gjøre det. Vi kjenner henne som TV-vert og programleder. Uten å nøle titulerer Linn Myhr seg som gardskjæring. I tillegg er hun kunstner. Nå er vi altså i atelieret ditt, og etter hva jeg har forstått, dette har vært og er livet ditt. Ja, det er egentlig det. Det har mye av de siste årene mine, så har jeg vært her og tjenestegjort for Herren med maling og i bønn. Så dette er på en måte, disse fire veggene her har vært min arbeidsplass på gården. Da. Ja, det må nesten være en komfortzone dette her. Veldig. Det er et veldig godt sted å være. Ja. Ja, og hva hadde du tenkt å gjøre ut av malingen din og kunsten din da? Nei, det som jeg er opptatt av er å male bilder som kan formidle noe til mennesker. Og jeg har selv så opplever jeg at Gud jobber i mitt eget liv og taler til meg gjennom det arbeidet, kreative arbeidet. Og det er noe som vi vil skal gå igjen på gården, at de som er her og arbeider skal få lov til å blomstre med sine kreative evner og det som Gud har gitt til dem. Det tror jeg er en viktig del av det å være et menneske. Mm. Men en får ikke alltid lov til å være innenfor sin egen komfortzone. Du blir dratt ut av det. En telefon tvang deg ut herfra. Ja. Fortell. Ja, det kom fra Bjarte Ystebø, redaktør i Norge i dag. Og det forandret jo på livet mitt. Fra å være bare her, alene hele dagen, usynlig og bortgjemt, til å havne på TV-skjermen. Det var jo et stort sprang. Og hvordan har du tatt det spranget sånn inni deg? Altså, Gud, han er veldig god, så han har forberedt meg i forkant. Så jeg visste at det kommer noe, stort og spennende, men jeg visste ikke at det hadde med TV og sånne ting å gjøre.
Men ja, det har vært en eventyr å få lov til å formidle Jesus på den måten. Jeg har alltid forkynt i menighet og sånne ting, men det å få lov til å nå ut til flere mennesker er stort for meg. Men når du nå har kommet inn i det, jeg holdt på å si, har du fått tid til å tenke ambisjoner den veien? Jeg vet ikke hvor dette ender på en måte. Nå må vi bare henge med på lasset og se hvor Herren leder. Men er du noen gang nervøs når du skal gå på TV? Eller er det liksom, ja, nei, det tar du som det er. Det er jo veldig forskjellig. Ja, det er sikkert. Jeg er ikke så veldig nervøs. Nei. For det er bare jeg og gjesten der inne i rommet, for eksempel, når vi gjør intervju. Og så er det kamera, og alt går automatisk og styrer seg fra et annet sted. Så det føles ikke som at man er på TV. Det føles som en god prat i en sofa. Maler du fortsatt? Jeg maler fortsatt. Jeg er her nede hver uke, flere dager i uken, eller flere stunder i løpet av uken. Men det var en sånn tanke helt fra starten at det kan jeg ikke miste. Dette ligger alt på nært hjertet mitt, så det, jeg verner om dette. Da ønsker jeg deg lykke til på TV, som gardkjerring, og som kunstner! Takk!